Ok, velkommen tilbake igjen. Vi fortsetter med koordinatsystemet, og nå er vi kommet til noe som kalles for parallellforskyvning. Parallelltuella. Parallellforskyvning. Parallellforskyving, det er jo egentlig å flytte en ting uten å rotere på den eller speile den. Så jeg kan tegne en figur, eller la oss si en firkant i koordinatsystemet, og vise hvordan man parallellforskyver den. Så jeg velger å tegne en firkant som har de her punktene som koordinater. Hvis du ser det merket av her. Jeg kaller den for A. Den for B. Den for D, man går mot sola rundt den her, A, B, C, og så D. Og skal se nå på nødvendig utstyr når man holder på med parallellforskyvning og rotasjon og sånt. Og det ene er jo denne gradskiva. Andre er en god linjal, helst en på 30 cm, sånn som den her. Vi trenger en passer. Og vi trenger en blyant av noe slag. Det er da de verktøyene man trenger ellers også i konstruksjon. Pass på at blyanten er litt spiss. Jeg kommer ikke til å følge det rådet her, fordi at det skal være tydelig på videoen hvordan ting blir gjort. Ok. Bruk linjalen da til å tegne linjestykkene i denne figuren. Sånn at jeg får en firkant ABCD. Og kanskje du husker fra det du har lært om firkanter at en firkant som har like lange sider, der alle vinklene er 90 grader, den kalles for et kvadrat. Det her er da et kvadrat. Kvadrat er ABCD. Nå skal jeg da parallellforskyve det her kvadratet ABCD, sånn at det havner på en annen plass i koordinatsystemet. Jeg har bestemt meg for å forskyve det sånn at jeg forskyver punktet D derifra og opp. Så det punktet D skal flyttes opp dit, og hele figuren skal flyttes i samme retning og like langt bort som punktet D. Og for å vise at det punktet D har flyttet, så skriver jeg en D der med et merke på. Og man leser det der D sånn, det leser man D merket. Hvis man driver å flytte eller rotere flere ganger, så bruker man ofte navnet dobbeltmerket, og så videre. Men for å vise at det parallellforskyves, så tar jeg linjalen sånn, og så tegner jeg et linjestykke fra D til D merket, og så viser jeg med pil at jeg har parallellforskyvet det punktet. Og hvor langt tar jeg da parallellforskjøvet det? Jeg kan telle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punkter bortover. 7 bortover. Altså. Og 1, 2, 3, 4, 5 punkter oppover. 7, 5. Og det skal jeg da gjøre med punktet C og D, C og A og B. 7 bortover. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oppover. 1, 2, 3, 4, 5 oppover. Og det skulle være sånn. Der får vi da punktet C-merket. Gjør vi det samme med A. 7 bortover. 3, 4.
4, 5, 6, 7, 5 oppover, 1, 2, 3, 4, 5. Og det kaller vi for A-merket. Så gjør vi det samme med B, 7 bortover. Og da kommer vi dit, 5 oppover, da kommer vi på høyde med A-merket. Det punktet kaller vi da for B-merket. Vi kan jo tegne linjestykker mellom de punktene der, men egentlig det bare nødvendig å tegne den første pilen som viser hvordan parallellforskyvningen foregår. Fordi alle de andre vinklene eller hjørnene i figuren skal flyttes like langt og i samme retning som det punktet vi startet med. Sånn er da parallellforskyvning. Man får en figur med samme størrelse og samme form som den man startet med. Og to figurer som har samme form og samme størrelse, dem sier man kongruent. Samme form, samme størrelse. Det kan vi skrive opp. Sånn utfører du da en parallellforskyvning. Start med et punkt, flytt det til et annet punkt i koordinatsystemet, og flytt så de andre punktene like langt i samme retning. Vi kan notere ned ved parallellforskyvning. Flyttes. Hvert punkt like langt og i samme retning. Vi kan også skrive at de to figurene vi får er kongruente. De har samme størrelse og samme form. Det var parallellforskyvning, sånn i korte trekk. På oppgaven som kommer på neste bilde, neste video, så skal du utføre parallellforskyvning av en trekant.